Hei og velkommen til denne leksjonen om setningsledd på norsk. I denne leksjonen skal du lære om setningsstruktur. Du vil lære hvordan du kan sette sammen setninger på norsk, fra de enkleste til mer komplekse setninger med mange ideer. La oss starte med et spørsmål. Hva er den enkleste setningen du kan lage på norsk? Hva trenger hver setning på norsk? Alle setninger trenger et verb. Den enkleste setningen er en imperativ, som betyr når du ber noen om å gjøre noe. For eksempel: løp, spis, jobb. Dette er de enkleste komplette setningene du kan lage på norsk. Nå som vi vet at verb er nødvendige i setninger, la oss se på forskjellige former verb kan ha. Imperativ, løp, eller spis. Presens, hun løper, eller de spiser. Preteritum, han løp i går, eller vi spiste middag. Futurum, jeg skal løpe i morgen, eller hun vil spise senere. Verbets form endrer ikke setningens grunnstruktur. Men det gir oss informasjon om tid, og hvilken handling som skjer. I de fleste norske setninger kommer verbet på andre plass, etter subjektet. Dette er en viktig regel i norsk setningsstruktur. Nå skal vi snakke om subjektet. Subjektet forteller hvem eller hva setningen handler om. Det kan være et pronomen som jeg, du, han, hun, vi, dere, de, eller et substantiv som hunden eller bilen. Subjektet kommer vanligvis før verbet i en norsk setning. Her er noen eksempler. Hun løper i parken. Subjektet hun kommer før verbet løper. Bilen står stille. Subjektet bilen kommer før verbet står. Subjektet kan også komme etter verbet i spørsmål. Løper hun i parken? Står bilen stille? Direkte objekt. La oss nå se på det direkte objektet. Det direkte objektet er den eller det som mottar handlingen i setningen. Det svarer ofte på spørsmålet, hva, eller hvem, etter verbet. For eksempel: hun spiser eple. Hva spiser hun? Eple. De ser på filmen. Hva ser de på? Filmen. Indirekte objekt. Det indirekte objektet er den som mottar noe fra subjektet gjennom verbet. Det svarer ofte på spørsmålet, til hvem, eller for hvem? For eksempel: han gir henne en gave. Til hvem gir han gaven? Henne. Læreren forklarer elevene oppgaven. Til hvem forklarer læreren oppgaven? Elevene. Adverbial. Adverbialet gir oss mer informasjon om handlingen. Det kan fortelle oss om tid, sted eller måte. Her er noen eksempler. Vi møtes etter skolen. Når møtes vi? Etter skolen. Hun sykler til jobben hver dag. Hvor sykler hun? Til jobben. Hvor ofte? Hver dag.
Adverbiale kan plasseres på forskjellige steder i setningen, men det kommer ofte etter verbale og objektet. Predikativ. Predikativet gir mer informasjon om subjektet eller objektet og brukes ofte med verb som å være eller å bli. For eksempel, boken er interessant. Hvordan er boken? Interessant. Hun ble glad. Hvordan ble hun? Glad. Sammensatte setninger. Du kan lage mer komplekse setninger ved å koble sammen flere setningsledd eller ved å sette sammen to enkle setninger. For eksempel, hun jobber på kontoret, men hun vil gjerne jobbe hjemmefra. Jeg liker å lese bøker, og jeg liker også å se på filmer. Disse setningene bruker konjunksjoner som men, og for å koble ideer sammen. La oss oppsummere hva vi har lært. Hver setning trenger et verb, og verbet kan ha forskjellige former. Subjektet forteller hvem eller hva setningen handler om og kommer ofte før verbet. Direkte objekt mottar handlingen fra verbet. Indirekte objekt mottar noe via det direkte objektet. Adverbiale gir ekstra informasjon om tid, sted eller måte. Predikativet gir mer informasjon om subjektet eller objektet. Å forstå disse setningsleddene hjelper deg å uttrykke deg klart og tydelig på norsk. La oss prøve noen øvelser. Hva er subjektet i setningen «Kari leser en bok»? Riktig svar, Kari. Hva er det direkte objektet i setningen «Hun lager middag»? Riktig svar, middag. Hva er adverbialet i setningen «Vi drar til butikken i morgen»? Riktig svar, i morgen. Hva er verbalet i setningen «Han skriver et brev»? Riktig svar, skriver. Hva er predikativet i setningen «Været er fint»? Riktig svar, fint. Takk for at du fulgte med på denne leksjonen. Hvis du vil lære mer, sjekk ut våre andre videoer om norsk grammatikk, ordforråd og uttale.